skal se litt på kommuneplans samfunnsdel. Men før vi går videre på den, så skal vi se på kommunens plansystem, hvordan det da er bygd opp. I toppen så har vi en kommunal planstrategi, og under der igjen så har vi samfunnsdelen og arealdelen. I nivået under der igjen så har vi type temaplaner, arealplaner, reguleringsplaner, andre fagplaner. I de planene her så kan det være diverse tiltak som kan ha en økonomisk konsekvens, som bør inn i økonomiplanverket og realiseres gjennom årsbudsjett gjennom året. Litt nærmere om en planstrategi. Den skal rulleres etter hvert kommunestyrevalg. Det er et verktøy for bedre kommunal planlegging. Vi skal sette fokus på det rette planverket og rullere, og arbeide på det. Vi skal redegjøre for utviklingstrekk, utfordringer knyttet til samfunnsutvikling og miljø i Namsland. Vi er i gang med å revidere selve samfunnsdelen. Det er den viktigste planen vi har i Namsland. Vi skal vise hvordan vi tenker å utvikle Namsland i de neste 10 årene. Planen må ha noen visjoner og strategier, mål og tiltak som man kan gjennomføre i neste 10-årsperioden. Det er et strategisk viktig dokument som vi skal arbeide aktivt med frem mot 2030. Planen skal ha et hovedfokus på kommunen som samfunnsutvikler, tjenesteproduksjon, barn og unge, helse og livskvalitet. I planleggingen vår så må vi ta hensyn til noen ulike økonomiske rammevilkår. Befolkningsutvikling gir en konsekvens på økonomien vår. En nedadgående trend gir mindre inntekter i form av skatteinngang og rammetilskudd. To viktige inntektskilder til Namsland kommune. Demografi er en utfordring om. Stadig flere eldre. Med en aldersbæreevne som er stadig synkende. I forbindelse med nedgang i folketall, så kan det ha noen konsekvenser. Det blir få elever i skole og barnehage. Det kan få noen konsekvenser. Kulturtilbud svekkes. Næringsliv og handel står i fare for nedleggelse. Innenfor helse så vil vi få trolig økt antall eldre med økt behov for tjenester. Og innenfor de tjenestene så er det problemer med å rekruttere fagpersonell. Innenfor teknisk område så har vi etterslepp og vedlikehold og behov for spesialkompetanse innenfor planen. Annen utvikling det er for eksempel digital transformasjon, som er et ganske så viktig område å delta og arbeide innenfor. Et stort effektiviseringspotensial hvis en greier å lykkes med en digital transformasjon og arbeide godt med de programmene en har på datamaskinen sin. Vi er avhengig av andre kommuner gjennom type vertskommunesamarbeid. Som nok skjer, så er befolkningsutviklingen i en nedadgående trend. SSB har den mest optimistiske trenden, men distriktssenteret har en litt mer negativ trend. I 2019, 1. juli, så var vi 871 innbyggere. 5.9.2019, så var vi 843 innbyggere. Veldig stor nedgang på veldig kort tid. Vi har nå stagnert på 842 innbyggere, noe som er veldig bra, og så håper vi at vi kan snu denne trenden. Av bli-faktorer, hva som skal til for at folk skal bli, så tenker vi at arbeid og bolig er veldig viktig. Godt oppvekstmiljø, godt sosialt miljø, hvordan er den lokale eliten sin holdning, hvordan er det vi tar imot folk når vi kommer flyttende folk til Namsland. Det at de føler tilhørighet og selvrealisering.
Vi gjorde to viktige politiske grep. Det er etablert en prosjektleder for bosetting. De personene her skal arbeide for å få folk til å bli. Med å bidra til et tettere samarbeid mellom kommune, næringsliv, frivillighet og befolkningen ellers. Et annet viktig bidrag som er gjort, det er etablert et nytt næringsselskap i Namsskogan. Namsskogan Utvikling. Vi skal jobbe godt i lag med næringen, og ha sjansen til å lykkes på viktige utviklingsområder for Namsskogan næringsliv. Vi vil legge ut en innbyggerundersøkelse etter hvert. Og vi håper at veldig mange tar del i den innbyggerundersøkelsen og besvarer. Vi har tre hovedtema. Vi trenger dine innspill. Vi har også laget en egen side på vår hjemmeside. Det er et eget skjema som kan fylles ut. Bare kom med ulike forslag, merknader. Tanker om utviklingen før Namsskogan videre fremover. Det vil også bli lagt ut et større bakgrunnsdokument som folk kan lese litt mer oppi. Det viser da dagens situasjon og utfordringer fremover. Vær så snill, kom med veldig mange gode innspill og merknader. Takk for oss.